Hei og velkommen til vår nyeste podcast. I dag har vi tenkt å prate litt om de nyhetene, de nyeste tingene som har kommet i .NET-verden siden ja, de siste tiden. Da. Og i dag har vi med oss, ja, dere kan få lov å presentere dere selv. Ja, jeg heter Theodor. Jeg har vært akkurat på Bild, så jeg var liksom klar for å komme og snakke litt om .NET-ting. Kult. Jeg har lov til å gjøre det. Så jobber jeg som kunnskapsingeniør. Senior jeg vel også blitt til slutt. Ja, så bra. Jeg heter Markus, og jeg egentlig sagt bare en potet. Og ja. Så bra. Og jeg heter Rustam. Jeg en arkitektpotet. Eller du kan også si at jeg jobber som en både arkitekt og rådgiver i Comptas og fagleder også. Ok, men .NET. Det har skjedd ganske mye, og det ble noe av dette her ble annonsert på den Build-konferansen som var ikke for alt for lenge siden, men det en del ting som ble også annonsert litt sånn, litt underveis og litt før og litt etter og sånt, og det jeg må også si at jeg kanskje mest vant til Java-verden, så jeg kan hende at det kommer noen dumme spørsmål fra min side, eller på en måte at jeg prøver å finne litt ut av ting og ber dere å litt utdype litt ting, som, men planen egentlig å gå litt grann i dybden på noen av disse tingene da. Så vi kan jo kanskje starte med selve .NET. Du har jo .NET framework, du har core, du har liksom masse ting som har på en måte begynt å leve litt parallelt, og nå det i ferd med å skje en endring, sånn som jeg skjønner. Stemmer det? Ja, den store endringen nå vel egentlig det at den forken man gjorde for 5 år siden med at man startet å lage .NET core, ja, skal egentlig ta over for .NET framework, den gode gamle mastodonten. Mm. Og .NET Core skal da egentlig få hoppe over versjon 4.0. Riktig. Rett og slett, fordi det blir mest sannsynlig forvirrende for de som allerede sliter med å holde styr på .NET Framework, .NET Core og .NET ja. Standard, som nå skal vi, alle disse her tingene, skal omtrent bare hete .NET Framework. Nei, unnskyld, .NET. Og versjonen blir 5. 5. Ja. Jeg synes det litt artig. Det var jo det var en del balling rundt når det kom .NET Core, .NET Standard. Folk var jo vant til å ha den ene linja. Og så da tror jeg akkurat en del har blitt litt vant til det. Og da det tilbake til kanskje den gamle mønstret på versjonering. Men det jo den nye .NET-versjonen, da, eller altså .NET Core. Vi skal tenke noe som nytt og gammelt i forhold til hverandre. Men det ganske mye endringer som har skjedd der bortsett. Altså, det ikke bare navneskift, det langt ifra det, sånn som jeg forstår. Det jo mye som skjer bak, det på en måte det. Så som jeg ser det, så blir det på en måte core som blir nye, altså det som blir .NET 5, og innholdet i den, så på en måte, altså, blir alt som var i framework med, for eksempel? Nei, det og det var det jo det som klagde på også når .NET Core begynte, at man savnet mye funksjonalitet som man var tungt basert på ja. .NET framework. Og mye av det har kommet på plass nå. Ja da, NT framework core jo en av de tingene jeg må bruke mye. Det jo ofte man skal ha en databasen-applikasjon. Mm. Så vet jeg, det en del som savnet VPF. Windows Presentation Foundation vel? Korrekt, ja. Nå det jo sånn at en del av oss lager nok kanskje mer mobilapplikasjoner og websider enn vi lager desktop-applikasjoner lenger. Mm. Men for de som lagde desktop-applikasjoner så var visst nok VPF skikkelig, skikkelig bra. Mm. Men det har altså kommet over i .NET Core. Men så det en del ting som vi har jobbet en del sammen på prosjektet med som ikke kommer over. VCF, Windows Communication Foundation. Mm. Jeg synes vi har hørt noen gledesrop også når vi pratet om dette her. Det var kanskje lurt at den ikke kom med. Eller det sånn smak og behag, kanskje? Sikkert mange .NET-utviklere som har kjent på det å være i et prosjekt hvor du har veldig mye SOAP-tjenester skrevet til VCF. Det var i hvert fall en veldig populær måte å legge opp en tjenesteplattform på før. Ja. Nå har man nok gått litt bort fra det. Og så kan man jo si om man mistet noe på veien. Jeg husker jeg var veldig mot SOAP en periode. Og så og var liksom sånn der, resten er mye bedre enn SOAP og gikk opp hele løpet. Ja. Så har jeg nok etter hvert med å tygge litt på det tenkt at det kanskje ikke var så rett frem som det. Mm. Men at VCF er litt gammelt, det kan nok de fleste være med på. Mm. Jeg har nok ikke kommet like langt på min aksept for at SOAP og VCF er så bra som du vil ha det til. Nei, men også det en annen ting, at det jo mer eller mindre standarden har blitt vel egentlig rest også, så det jo veldig lite SOAP
Altså, det er jo en del såp der ute, men det er vel kanskje ikke det på det nyeste ting, så velger man kanskje velger noe annet enn XML-basert greie med masse overhead og litt sånne type ting. Men er REST blitt standarden, eller er det JSON over HTTP med ROS? Det er vel egentlig korrekt, mer korrekt å si, ja. Fordi det er jo REST-ish, full something something, er ofte det som er standarden. Du sender JSON over HTTP og kaller det for REST, det er jo egentlig det som har blitt standard, det er jo egentlig misbruket REST men det, navnet. Men da er spørsmålet OpenAPI, som kommer som del av Swagger-miljøet, ja, ja, ja. Det er jo på et sett og vis skjema som du får fra SOAP, bare ja. I en JSON-format. Ja. Og jeg ser mange gjør den tingen der på Swagger, at man ønsker seg kontrakten fra type SOAP-tjeneste før, og så bruker man Swagger kontrakten i gåsøgne for å få til det. Men jeg må merke at det litt jeg vet ikke om jeg helt med på at det riktig teknologi for å løse det problemet. Ja. Jeg kjøpte i hvert fall den at Swagger for dokumentasjon ja. Og ikke nødvendigvis et system for å være jeg tror det er grunnen til det at det liksom en del som savner litt den VSDL greie da, at du på en måte hadde kontrakt og du visste hva du får, men rest så kan du få litt sånn, kanskje ikke nødvendigvis alltid det er en, altså det du kaller for rest da, det er ikke sånn hardcore rest, men altså ja, det du får av det er, kan være litt forskjellig, og du har ikke nødvendigvis en fast definert kontrakt, noen gjør det, men ikke alle, så det er jo litt sånn. Men det jeg synes var spennende var, du nevnte jo Microsoft sitt alternativ, når du skal gå vekk fra SOAP. Ja, og de anbefaler ja. Faktisk at man vurderer å se på gRPC, som er et Google-produkt, og det er jo morsomt at Microsoft ja. Reklamerer for bruk et Google-produkt. Ja, det er jo en standard, da. Det er egentlig kommunikasjonsstandard for, ja. Kommunikasjonsstandard, og på et sett hvis du lager et skjema ja. For å få implementert det, ja. Men da er jo forskjellen på REST som mer ressurstilgang av data, versus det at det er mange som bruker REST-API-er som om det var et RPC-kall. Ja. Med at man kaller en operasjon for lag dette, i stedet for at man faktisk tenker på det som en ressurs. Og den standarden er også litt annerledes, den er jo veldig også binær. Det er vel ikke sånn kjempelett å bare titte på det og se hva det får ut og sånt, du må litt vite, kanskje. Men jeg fikk litt foten for det. Jeg føler i hvert fall ofte at jeg har sittet og laget API-er hvor jeg har snakket noe over HTTP og sendt noe JSON. Og så har jeg laget, og så er det et API som kun brukes av en klient, som er en maskin som skal kalle det. Og jeg har kanskje tenkt at nå gjorde jeg en, brukte jeg feil teknologi for å løse feil problem. Ja, men ok, men det er jo, dette er jo et sånt tema som man kan egentlig sitte og snakke ganske lenge, men hvis vi går litt tilbake til den der nyheter og nye ting som har skjedd, altså det er, vi nevnte da, altså .NET, .NET Core og Framework, og på en måte hvordan dette her endret seg. Du har jo også en annen ting, er jo at språket har sin versjonering, altså da snakker vi da om C#, du har også forskjellige språk, selvfølgelig som kjører F# og litt så forskjellig, men altså, hvis vi tenker på C#, som kanskje de fleste er, som bruker nå om dagen, er det, det er vel også egen versjonering der også. Der er vi på versjon 8. 8 kom akkurat. Ja. Og igjen så var det fabelaktig foredrag på bild med Mats Torgersen og Dennis Campbell, tror jeg. Ja, dårlig Dustin, på navn. Dustin Campbell. Ja. men de fortalte i hvert fall mye om hva som kommer i C# 8. Eller, ja, det kommer med .NET 3. .NET Core 3. .NET Core 3 får det først. Jeg får det. Og en av de store tingene som, ja, det er litt vanskelig å se med en gang hvor gøy det kan bli. Men nullable reference types. Og grunnen til at det er litt rart, at de som har jobbet mye med C#, de har jo allerede forhold til nullable value types. Det at du kan si at her er et tall. Den tallen er et heltall. Og det heltallet er en int, og den inten kan av og til være null. Og at du da må forholde deg til de litt forskjellige i forhold til om du har sjekket om det er null eller ikke, da. Ja. Den verdien eller har du ikke. Men det du ikke kunne gjøre var å lage en egen klasse, og si at når jeg lager en ny instans av denne klassen, så sparer jeg den i en variabel, men her kan den være null, eller den kan være en instans av det. Ja. For den kunne alltid være null. Så du fikk aldri uttrykt tydelig de tilfellene hvor du ønsket å si at en instans av personklassen min, her vil jeg at den av og til skal få lov til å være null, og her vil jeg at den ikke skal få lov til å være null noen ganger. Men det kommer da, og forhåpentligvis med masse mer compilator warnings, som gjør at vi kan kose oss med å
Rydde opp i gammel moro? Ja. Det er jo alltid gøy. Ja. Jeg må innrømme, jeg gruer meg litt, for vi har en del prosjekter hvor det står bruk siste versjon av language, language version latest, og så har vi treat warning as errors i kompilatoren. Ja. Så på et eller annet tidspunkt så kommer byggserveren til å ha den nye versjonen, og så kommer antagelig en bråte med bygget til å krasje. Dette burde vi antagelig gjort noe med før det skjer. Det kan være lurt å være litt råd. Godt for å ha podcast i dag, da, så jeg kom på. Så dette er da man skal ta i bruk 3.0, som kommer ut, av, ut i final versjonen i september, tror jeg det. Nå, så, når du sier 3.0, så er det versjonen av... .NET Core 3.0. Ja. Den er enn så lenge i preview, men den kommer snart. Og da betyr det at høstferietider virker som om mange skal jobbe hos dere. Høstferie, det er kanskje man skal legge det litt etter. Ja, det er ikke alle som trenger å lokke ferien med skolen. Da har vi advart også våre lytterne, da, så det er jo litt fint. Men ok, nullable reference type, det var en ting. Men jeg synes jeg hørte et par andre kule features der. Ja, fordi switch statements, det var noe der rundt der også. Switch expressions. Så hvis man har vært innom F-sharp eller noen av de ML-språkene, ja, så er det ofte man er borte i noe som kalles match, pattern matching, ja, hvor du skriver en statement som kan matche på en veldig rik syntaks og sier liksom at ja, dette tilfellet her, det skal slå til hvis du nå er av typen frukt, og den frukten veier mer enn 500 gram, ja, og den er gul, da skal denne delen slå til. Og hvis ikke, så skal, har du flere andre typer, ja, caser som treffer da. Og det er veldig gøy i F-sharp, og nå ser det ut som C-sharp switch expressionene kommer til å få litt av samme moro. Men det er ikke helt det samme, ser det ut som, men litt i den samme retten. Men det er i hvert fall inspirert av sånn funksjonelle språk og litt sånt da. Ja. Men jeg må jo innrømme det at du går inn og så ser du liksom kjempestor switch statement. Og i forhold til den C-sharp-koden jeg vant å se, så er det, jeg kan se at noen stusser litt på det. Ja, det ble liksom den, jeg så litt på forskjellen på disse to, og det var litt sånn, du måtte stoppe litt og tenke litt, men nå må det jo også sies at jeg er ikke helt vant til å sitte og lese veldig mye .NET kode sånn til daglig ellers heller da, så jeg har gjort det litt, men det er det begynner å bli en liten stund siden. For meg så synes jeg det å kunne bruke de tingene som kom som del av C-sharp 7, ja, hvor du faktisk hadde mulighet til å skrive for eksempel where i en switch statement, ja, det var liksom behagelig bruk, ja, liksom litt mer avansert bruk, greit, ja, det er jo i bakgrunnen så har du alltid tenkt at det er bare en if-else, ja, nå er det litt mer muligheter i, ja, den if-en. Men første gang jeg leste hva som kom som en del av .NET Core, eller C-sharp 8, så for meg så var det på syre. Jeg måtte lese det flere ganger. Jeg er ikke vant med funksjonell programmering, jeg er ikke, nei, vant med F-sharp, hvor dette her kanskje er litt mer dagligdags, men det var smertefullt. Mm. Jeg liker veldig godt det, så det er switch statements på supersyre, og så litt avhengig av hvor mye syre du liker programmeringen din, så synes du det er bra eller dårlig. Ja, men det er veldig bra, eller det er ikke så, kanskje ikke så veldig mye bra med syre i koden din, men litt sånn alternative funksjonelle. Jeg vet ikke, ACID er jo en fin ting når det står. ACID er databaseting, det er databaseting. Strengt talt så var det også ACID-tester i gode gamle nettleserne, men det var på et tidspunkt annet, når man ikke klarte å gjennom, hvor man ikke alle nettleserne støttet alt. Smiley-tegne. Smiley-tegne, ja. Det er noen år siden da. Det begynner å bli noen år siden. Men ok, men hvis vi ser på litt andre ting, fordi det er også sånn... En annen ting som var litt nytt fra mitt synspunkt, og som er som sagt litt vant til Java-verdenen, mye mer til det enn .NET, men det var noen record types, det var også en sånn ny greie, men det er på en måte sånn, det er ikke nødvendigvis en ny feature i 8-eren, men det er noe som kommer vel på sikt. Ja, og det skal jo sies at før de begynte å snakke om den seksjonen av foredraget her, så sa de sånn, dette er veldig løse ting som vi drodler med. Hvis noen av dere går og skriver en bloggpost eller en podcast og sier at dette kommer, så må vi jakte dere med. Ja, så bra! Da får vi litt oppmerksomhet. Litt mer oppmerksomhet. Jeg tror det hjelper at... Nei, vent litt. Fordi Mats er vel dansk, så han kan jo sikkert skjønne en norsk podcast også. Nei. Men rent hypotetisk var det snakk om at med litt de endringene som kommer i forhold til hvordan du kjører C-sharp, i form av at... du kanskje ikke er så bundet til gamle frameworken lenger, så kunne de gjøre en del endringer som muligens muliggjorde en helt ny gruppe med språkkonstruksjoner som, ja, vi ikke har sett i C-sharp før. Og da var det en del snakk om å blant annet støtte record types. Ja. Også igjen noe som kommer fra
språk som vi assosierer mer med funksjonell programmering, men gjerne et godt sted å være hvis du har noe som er litt som en klasse, men det er egentlig litt som en verdi, fordi ja. Du har du skal ikke gjøre masse ting på den, du fyller den opp med data, så har du lyst til å sammenligne og se at hvis du sammenligner to instanser av det, så er de like hvis de inneholder de samme tingene. Det er ikke den der, og du må ikke override noe greier og hurra meg rundt. På et sett vis, det er et rent dataobjekt som ikke skal ha noe funksjonalitet til seg, så det er et POC-objekt hvor det ikke tillater engang at du har funksjonalitet. Det er i hvert fall sånn jeg har tenkt på det. Nå skal det sies at her, som er veldig mye funksjonalt programmering, er det antagelig en veldig rik sånn matematisk bit av dette, som jeg ikke skal skryte på meg å kunne. Men for liksom, som programmerer så føler jeg at jeg sitter og skriver noe, og så er jeg sikker på at det ikke er noen funksjoner på det, og så er jeg ganske sikker på at hvis jeg tar jeg lik på det, så kommer jeg til å få lik hvis de inneholder de samme tingene. Ja. Og det er praktisk. Altså, med fare å fornærme noen som kan dette her mer enn meg, men altså, det vil høres litt ut som på en måte nesten litt database record, da, hvor du har på en måte et sett med parametre, altså properties, og så har du på en måte noen verdier på de. Og that's it. Ikke noe annet. Det er bare et rad i en tabell da, som kan du tenke på, eller kanskje. Er det litt sånn grov forenkling? Er det vel kanskje blir det? Jeg kjøper det. En rad med verdier. Ja. Men når vi snakket om disse record types og sånt, vi har også snakket om sånne unions, også record unions, eller discriminated unions, som vi fant ut at det heter på godt norsk. Ja, og det er jo typisk, i hvert fall på .NET-siden. Du har jo folk som kommer innom F-sharp, og så har du folk som svipper innom TypeScript, og det vi kommer tilbake og sier er sånn, wow, du kan lage typer som er enten det ene eller det andre. Og det er så kjekt, fordi før så måtte jeg ha en property hvor jeg sa liksom sånn at denne klassen er av typen det eller det, og så måtte jeg sjekke den propertyen for å finne ut om det var det eller den andre. Eller så lagde jeg meg en eller annen konstruksjon som ikke var så opptatt av at det var enten eller. Men noen ganger er det jo veldig deilig det, å si at dette er enten en pen eller en pineapple, og så kan du gi det en type, og så når du behandler den, så vet du at du må håndtere både pens og pineapples. Ja, men det blir ikke noe samme, altså det er ikke både og, det er enten eller. Det er det viktig å presisere her, ikke sant? Ja. Ja. Og så er det jo sikkert en haug med sånne morsomme måter å komponere typer på, som kanskje kommer etter hvert da. Ja. Men det var artig å høre at den gjengen som sitter og utvikler C-sharp tenker på de tingene. Ja. Og det er kanskje heller ikke så overraskende heller. Nå har jo C-sharp, og det har jo Java og veldig mange andre språk, trukket med seg interessante ting fra mer tradisjonelt funksjonelle språk, og så ser du at det kommer inn og beriker ditt språksfæren. Det er jo veldig, veldig kult. Ja. For typisk om jeg ville lage noe sånn som i dag, med en pen og en pineapple som ingen felles likheter, så ville jeg i dag kanskje laget et interface som er bare helt tomt, bare sånn for at jeg skal ha lov til å lage en liste av dette. Korrekt, ja. Og ofte så ender du da kanskje med å definere det som du skal gjøre med begge to utifra de metodene du legger på interfacet kanskje også. Sånn, hvis du skal ha et interface som sier at du har mulighet til å hente tre verdier fra to forskjellige klasser, så skriver du et interface som inneholder get-metodene. Du beskriver funksjonalitet, ikke så mye som data. Ja. Men ok, det gir mening det, men altså nå har vi gitt et sånn pittelite innblikk i de nyeste interessante tingene som kommer til å ha skjedd eller kommer til å skje i nær fremtid nå på .NET-verden. Er det noe, hvis vi skal liksom runde av nå, er det noe spesielt dere ønsker å trekke fram, anbefale til de som sitter og ser eller hører på oss? Altså, er det noe på en måte, noe de bør, bortsett fra at de må tydeligvis begynne å se på nullable types og litt sånn begynne å oppdatere den biten, det var hun. Jeg vil anbefale The Future of C-Sharp, tror jeg foredraget het. Det er til Matt Torgersen og Dustin Campbell. og alle videoene fra Build er ute, og så vidt jeg har sett så ligger de bare åpent ute, så hvis du søker liksom på Microsoft Build 2019, og det tror jeg er det mest sette foredraget også, så det ligger øverst til venstre når du kommer inn på siden. Kult. Spennende. Er det noe du har på hjertet, sånn avslutningens? Nei, jeg føler at den veien .NET som rammeverk har jo gått ganske langt nå, fra det ble forka ut til .NET Core, og nå skal det da slå seg sammen, eller egentlig bare ha det .NET Framework. Men jeg har et spørsmål jeg sitter med, er hva skal man gjøre med .NET Standard?
Ja. Som er bare er baseklassene til .NET Framework ja. Og .NET Core. Skal det få leve videre? Skal de beholde det? Eller skal de bare si ha til det, og kanskje i fremtiden om nye 10 år, hvor det er for mye legacy i .NET Core, så lager man en ny .NET-standard og starter den samme mølla på nytt? Ja, det jo litt interessant, og det regner jeg med at flere kanskje sitter og med det spørsmålet da, og lurer på det. For med .NET 5 så får du ikke noe behov for .NET standard lenger, fordi det virker ikke som det noe annet som skal implementere dette uansett, så da har du bare .NET standard og så .NET på toppen, ja. Som det ikke noe mer. Ja. Så da hvor hensikten med da? Og det tror jeg det også de lurer på selv, om de skal offisielt ta livet av det også, eller ikke. Ja. Nei, det blir jo litt spennende å se, og det vel... Det vel egentlig å vente og se. Da. Det ikke noe mer bedre svar, i hvert fall vi har akkurat nå, tenker jeg. Kanskje hvis noen har noen gode ideer, kan de kommentere på. Det tror jeg veldig gjerne. Det kan være litt kult å høre litt om noen har, noen av de som sitter og ser på, hører på. Ja, bare skrive i kommentarfeltet og gå litt... hyggelig bananas der. det er veldig spent på om det for ofte når man ikke vet, så føler jeg at det to muligheter. Det ene at det et veldig klart svar, jeg bare vet det ikke. Ja. Eller det andre det kommer an på. Anse, så nå kan vi bare spekulere fritt. Ja. Ja, det jo litt gøy begge deler, kan være til en viss grad. Så spørsmålet om de utsetter, liker å prokrastinere, de som skal også bestemme om dette skal være med videre, og de bare, ja, vi kan beholde litt til, den skader jo ingen, det bare ligger der. Ja, eller om de faktisk rydder hopp. Sånne ting jo, kan være litt politisk også betent, så det kan være litt vanskelig å bare gjøre noe. Fordi da risikerer du å få noen til å bli litt lei seg og sinte og litt sånt. Så det ikke alltid det har jeg sett også på en måte da i både andre miljøer også, at hvor det vanskelig å gjøre med disse tingene, fordi du litt redd for at noen blir lei seg, og at noen, altså det kommer til å, ikke nødvendigvis bli lei seg, men du brekker faktisk systemer som ødelegger litt for den på en måte gode stemningen du har i miljøet ditt da. Så det blir jo egentlig nesten å vente og se i spenning. Og jeg vil også takke dere for at dere kom og pratet litt om den lille biten av den store nye verden i .NET som skjer og utvikler seg alt det der. Jeg håper at vi kan komme til å se dere igjen i våre nyere, altså neste podcaster. Så takk for nå, og vi ses igjen snart. Ha det bra!